President, takk for det. Tap av natur og biologisk mangfold er negativt på i alle fall tre måter. Det ene er naturens verdi i seg selv. Og det handler jo blant annet om alle de fantastiske naturopplevelsene som vi ikke ønsker å frarøve fremtidens generasjoner. Vi bor i verdens vakreste land, og vi forvalter verdens vakreste natur, og det skal også komme kommende generasjoner til gode. Det andre er møte med klimaendringene. Jo større biologisk mangfold vi har, jo bedre rustet er naturen til å håndtere de klimaendringene vi vet at uansett kommer. Og det tredje er at tap av naturmangfold, biologisk mangfold, også kan ha økonomiske konsekvenser og være direkte negativt for næringsvirksomhet og verdiskaping, for eksempel for fiskerinæringen. Vi støtter et sterkt arbeid, og vi støtter internasjonalt forpliktende avtaler for å stoppe tapet av natur og verne truede arter. Naturrisikoarbeidet det er faglig og metodisk i sin oppstart, president. OECD er i ferd med å starte opp et arbeid som tar opp metoder for å analysere påvirkning av avhengighet, risiko og muligheter i næringslivets forhold til naturmangfoldet. Naturrisiko er et helt reelt begrep, et begrep vi bør bruke mer, og det bør integreres i alt arbeid av viktighet for naturmangfoldet. Så kommer vi til disse argumentene om at regjeringen har en vente-og-se-holdning, og vi hørte det nå fra representanten Espen Barth Eide, at regjeringspartienes respons er at vi bare skal se hva som skjer der ute, og så kanskje gjøre noe med det selv etterpå. Det er jo feil, president, og det er det argumentet venstresiden kommer med i klimadebatten, miljødebatten, hver gang de ikke har reelle argumenter. For da hører vi dette. Norge må gå foran. Vel, det regjeringspartiene har svart i denne saken er at det er for tidlig å si om det mest hensiktsmessige er å ha et offentlig naturrisikoutvalg etter mønster av klimarisikoutvalget. Det er det eneste man har sagt. Det er for tidlig å si om det er det mest hensiktsmessige. Og så tror jeg det er få land som kan si at man går så foran som Norge gjør, både i klimapolitikken og i miljøpolitikken. I naturmangfoldspolitikken, og for øvrig i klimapolitikken, så går vi så langt foran at vi betaler andre land for å ta vare på sin natur. Har man ikke noen bedre argumenter, så kommer man alltid med regjering, vil bare vente og se, eller Norge må gå foran. Norge går foran, president, og det er det ingen tvil om.